children be set free. Let the children, let the children, let the children come to me. To their father, to their mother, to their home, their family. Let the children, let the children, let the children be set free. Deepest fear. Children taken, hearts are breaking. God is counting every tear. Right or wrong, before too long, home is where we all belong. Let the children, let the children be set free. Let the children familiekanalen her i Bergen. I dag har vi et par temaer, og vi har et par gjester i studio. Det er Yngve Nedrebø, som de fleste kjenner, og det er Per Edvard Akerø, som også mange kjenner fra vårt arbeid. Og mitt navn er Rune Fardal. Jeg skal da lede sendingen, og i dag så skal vi ta opp to temaer. Det ene er myndighetenes angrep på kritikere av barnevernet. Og det andre er barnevernets sabotering av fosterbarns kontakt med foreldrene, slik vi ser dem både i, når de er hos fosterforeldrene, og over samvær, hvordan dette problematiseres. Og det siste, da kan man jo se på bildet bak meg her, hvordan mange samvær skjer med både politi og barnevern til stede, og det er klart det. Det er ikke en god måte å ha samvær på. Så la oss begynne med dagens første tema. Det er altså myndighetenes angrep på kritikere av barnevernet, og hvordan de håndterer den saken. Yngve, har du en liten intro på den? Ja da, det kan vi jo ta. Vi har i løpet av det siste året sett at barnevernskritikerne i Norge har kommet mye lenger ut og har oppnådd veldig mye større støtte enn det som har vært tilfellet tidligere. Vi har da sett med Bonario-saken, der man greide å få med seg store deler av verden. 16. april så var det da en demonstrasjon som gikk inn i Guinness rekordbok med 70 000 demonstranter verden over, fra New Zealand og rundt til man havnet opp på Hawaii. Og her er det klart at dette har påvirket norske myndigheter i svært sterk grad. Vi så den 16. april i Dagbladet hvordan de først latterliggjorde demonstrasjonene. De skrev om null i Berlin og fem i Warszawa. Men så, når demonstrasjonene hadde nådd Chicago, det var 10 000 mennesker i ett eneste demonstrasjonstog, så fokuserte Dagbladet plutselig på at det var 10 000 som marsjerte mot norsk barnevern. Og dette var helt åpenbart ikke gått upåvirket hen. Vi så det i Bonario-saken at man i juni leverte tilbake igjen fem barn, og det har da åpenbart vært ganske mye spill i kulissene for å få det til. Og når det da først skjedde, så var det da også i en avtale der foreldrene forpliktet seg til ikke å gå til media, slik at myndighetene, de ansvarlige, var altså særdeles opptatt av at opplysninger ikke skulle komme til media. Men det var det jo gjort. 16. april, samme dagen som demonstrasjonen ble holdt, så kjørte BBC fem ganger på sin verdenskanal et dokumentarprogram om barnevernet, der Bonario-saken var den ene, og der det da var to andre saker som også ble trukket frem, og som da fremstår som groteske eksempler
på hva som skjer i norsk barnevern. Dette er dårlig norgesreklame, og dette ble fanget opp. Spanske kanaler plukket opp umiddelbart, Australia dukket opp, franske arter dukket opp, alt sammen i det samme kjøret. Og alt dette har da påvirket på det første politiske myndigheter. Vi har fått Europarådet på plass, vi har startet gransking. Solveig Horne har satt i gang da helsetilsynet i Norge som da skal gjennomføre gransking. Sånn at mye har skjedd. Men dette har vi fått til fordi at vi har et sterk støtte fra utlandet. Og det er da den utenlandske støtten som er massiv, og som fører til at fokuset er kommet i svært høy grad på disse sakene. Det var et symposium i Wien i slutten av september. Der var det da europeiske menneskerettsjurister til stede. Der var det en del nordmenn. Og menneskerettsjuristene i Europa er svært misfornøyd med det intellektuelle Norge og sier hvor i all verden er blitt av de. Altså her er det åpenbart at menneskerettighetene i Norge brytes jevnlig, og norske intellektuelle gir tilsynelatende suverent blaffen. Sånn at det var kraftig kritikk som kom frem der, men det vi da ser er at noen misliker de aktivistene som vi har. Og vi har, det må vi innrømme, vi har en del som da er stadig vekk fremme i demonstrasjonstog, holder appeller, og tilsvarende, og de er også aktive på sosiale medier. Og det ble oppdaget nå i høst, etter at Bonario-saken da for så vidt nådde sitt første klimaks i juni, en tilbakelevering av barna, så kommer da det pussige at domstolen i Fjordane velger å ville åpne straffesak mot foreldrene. De leverer barna tilbake, og så åpner de straffesak. Og dette med tilbakeleveringen må ha hatt å gjøre med at man ønsket å få media, det internasjonale medias fokus på denne saken bort. Og så gjør de da den særdeles lite geniale streken at de da vil trekke tilbake en fokus. Og jeg ble kontaktet av BBC ganske kort tid etter at dette var klart, og de sier at de vil tilbake igjen. De vil lage mer dokumentar fra Norge når denne saken kommer opp. Så hvis Norge ønsker å få et enormt fokus på seg selv igjen, så er det bare å kjøre den saken i retten på et eller annet tidspunkt. Men det vi har oppdaget i høst, det er at deler av myndighetene i Norge har fått en stor interesse for en del av kritikerne. Vi ser at dette her er en samordnet aksjon, men det er ulike aktører som står bak. Nå skal vi fortelle litt om den historien som Dagbladet kjørte lørdag den 29. oktober. Over fire sider så forteller det historien om en liten familie fra Vestlandet som da har vært utsatt for ganske hardt kjør fra barnevernet, fra politiet, fra domstolene, fra fylkesnemndene. Og denne historien skal jeg da kort referere. Det er da en kvinne som i dag er 27 år gammel, som fikk et barn mot slutten av 2015. Barnevernet meldte interesse med en gang og ville ha henne inn på et mødrehjem. Hun var først på et mødrehjem i Bergen. Så etter et par uker så fikk hun beskjed om at hun måtte skrive seg inn på et hjem i Horten som heter Lille. Og det gjorde hun, og den ble hun da i fire måneder. Og det gikk vel på et vis, men de prøvde slett ikke å støtte henne. De ville tvert imot jakta henne, observere henne, rapportere, og de var bekymret. De var bekymret for hennes evne til å ta seg av dagliglivets gjøren og laden. De presiserte det ikke noe særlig mer enn det, men det ble liksom bare ymtet frem på. Og så når man da nærmet seg måneskiftet april-mai, så begynte de å antyde at man nok var så vidt misfornøyd med hennes prestasjoner, at man ville ta barnet ifra henne. Dette er ganske pussig, fordi at en slik institusjon har bare ett oppdrag, og det er å kartlegge. Slik at de har ingen myndighet til å ta et barn ifra foreldrene. De har heller ikke myndighet til å innstille på at barnet skal tas ifra foreldrene.
Fordi at det er da nemlig slik at det er fylkesnemnda som fatter vedtaket, og det er barnevernet som da er oppdragsgiveren til dette mødrehjemmet, som da skal lage innstillingen. Så denne institusjonen skal kun komme med en objektiv rapport. Men her løper de da ut og skal skremme moren. Og den 5. mai så finner hun ut i at dette er jo ikke noe spesielt smart. Hun er da frivillig, det har vært tilfellet hele tiden. Så da setter hun seg ned, går på internett, finner opplysninger om noen som er kritiske til barnevernet, ringer til noen i nabolaget, de kommer og henter henne, og dermed så forlater hun dette stedet. Frivillig opphold, frivillig å forlate det. Selvfølgelig tok hun sin lille sønn når det var 5 måneder med seg. Denne lille gutten, han var flink og tidig, han spiste godt, og han hadde det alldeles strålende. Så når da moren og barnet har fått kontakt med en person som har bil og kan transportere dem, så blir de da kjørt av gårde. De kjøres til en jernbanestasjon, går på toget og reiser hjem. Da slår denne institusjonen alarm, og denne institusjonen har altså da frivillige opphold. Men de slår en alarm, de er blitt fryktelig bekymret. Slik at de henvender seg da til barnevernet i denne kvinnens hjemkommune, som tilfeldigvis er Bergen. Og her får de da dagen etterpå, 6. mai, dette barnevernskontoret til å gjøre da et vedtak om akutt inngripen. Dette vedtaket må man da i løpet av 48 timer få stadfestet i fylkesnemnda. Barnet finnes ikke, selvfølgelig så blir det aldri noen stadfestelse. Så det som da skjer her, det er at man tar kontakt med politiet, det er Sør-Øst politidistrikt, og Sør-Øst politidistrikt, de setter i gang en etterforskning. De har altså fått en melding fra en institusjon om at de skal lete etter en mor og et lite barn. Det er angivelig et akuttvedtak som ligger der, men akuttvedtak blir altså aldri gyldig. Likevel så kjører Sør-Øst i gang en aksjon. De går inn og begynner å spore opplysninger om moren. De går inn og tar utgangspunkt i hennes kreditkort. De oppdager at kreditkortet har vært brukt. Og med hjelp av de opplysningene så kommer de den 9. mai. Da, 4 dager etter at dette skjedde, så kommer de til et hus i Stavern. Og i dette huset så forlanger man å komme inn. Man gjør altså husransakelse. Og i Norge så er det normalt ganske alvorlig det at du kommer med politi. En høy med politifolk, alle naboene står og ser på, og her tar da politiet seg inn i huset. Og hva er de på jakt etter? Jo, angivelig en kvinne og hennes lille sønn. Finner ingenting. De forlater stedet. De slår fast at det var ingenting å finne. De har da opprettet straffesak mot denne mannen. Det finnes altså ikke noe grunnlag for det, men de har opprettet straffesak. Men den er hemmelig. Denne mannen får aldri vite at han er da blitt gjenstand for da å være mistenkt i en straffesak. Senere så forteller politiet at de hadde henlagt denne saken. Denne mannen får aldri vite at saken er henlagt. Altså aldri at han har vært etterforsket, aldri at det har vært noen sak, aldri at saken er blitt avsluttet. Skandaløst, spør du meg. Så reiser da denne kvinnen videre. Hun kommer til Bergen om kvelden. Hun blir hentet av 2 personer som hun da har tatt kontakt med, og hos de så blir hun da boende i noen dager, før hun reiser videre til Sunnmøre, der hun skal bo hos en barnesykepleierske med en gård, og en kvinne som da ifølge barnevernet er barnevernskritisk, hva nå det måtte være. Denne familien som hun da tilbrakte 3 dager hos, de har i løpet av sommeren vært utsatt for 3 husransakelser, fortsatt uten at det foreligger noe straffbart forhold, fortsatt uten at det foreligger noen mistanke, fortsatt uten at det foreligger noe som helst vedtak som er gyldig. Når det gjelder den straffesaken som Sør-Øst politidistrikt opprettet, den ble da sluttet i juli som intet straffbart forhold. Så da har man altså da gjennomført 3 husransakelser i Bergensområdet, 1 i Stavern, og så har man da i 4 uker jaktet på mor og sønn. Da har man tatt i bruk telefonavlytting og kommunikasjonskontroll. Og så er det straffelov da ganske farlig å drive med, fordi at du er nødt til å ha en rettslig kjennelse på at dette skal være lovlig.
De blir aldri innhentet noen rettslig kjennelse her. Og det kan man ikke gjøre fordi man har altså ikke noe formelt grunnlag for å åpne noe som helst. Men her begynner man altså da å undersøke telefoner. Vi kan ikke skjønne annet enn at her må man ha gått ganske langt ut i nettverket til denne kvinnen og ha startet etterforskningen der. Fordi at hun hadde nemlig lagt igjen mobiltelefonen sin på Østlandet sammen med kreditkortet sitt. Så gjør det ingen mulighet til å spore henne direkte. Man bruker en hel måned på å finne henne, og da må man altså ha sporet henne gjennom å avlytte telefonene til hennes søsken og til hennes øvrige familie og hele hennes nettverk. Så her har det altså vært satt i gang en massiv telefonavlytting mot da en person som ikke er mistenkt for noe som helst straffbart forhold. Det er grovt. Så når vi da kommer ut i juni, så slår politiet til. Da er vi i Møre og Romsdal politidistrikt. Det er det tredje politidistriktet som har etterforsket denne saken. De kommer med 5 politifolk og 2 barnevernsansatte. De banker på døren til da denne familien som har tilbudt kvinnen og hennes lille sønn opphold. De har da barnepleierske kompetanse som det holder. De har skrevet rapporter, sendt til barnevernet, fortalt de at gutten utvikler seg praktfullt, og at moren fungerer alldeles strålende. Men likevel så er da barnevernet meget bekymret. Det de er mest bekymret for er at hun da bor hos noen som er barnevernskritiske. Det er ganske pussig, fordi at kompetansen er altså å være barnesykepleier. Men her slår de til. De har avlyttet telefonen, det er innom politiet, for de har oppdaget det at moren er reist til frisøren. Mens moren er reist til frisøren, så kommer det altså 5 politifolk og 2 ansatte i barnevernet, 7 stykker må til for å hente en sovende liten gutt på 6 måneder. De bryter seg inn i huset, det vil si de ringer på, og så kommer da mannen i huset ut og spør hva i all verden det de er der for. De forteller det at de er kommet for å hente en liten gutt. Og hvis ikke han er villig til å slippe de inn, så kommer de til å ta seg inn med makt, sier de. Politiet står der altså med 7 personer, og de truer seg inn i et hus uten lovlig fattet vedtak, uten at det foreligger noen rettslig kjennelse, bare på en påstand ifra et barnevern. Underveis blir det da laget et opptak av det som skjer, slik at vi vet ord for ord hva som er sagt her, og det blir sagt ganske mye pussig fra politiet. Blant annet at de er klar over at det ikke er noen fare for barnet. Altså, de kommer og krever å ta et barn, og de innrømmer det at de vet at det er ingen fare for dette barnet. De tar barnet, og så stikker de av det. Vi skal fortsette litt på den historien. Til senere så kan jeg si at hvis dere har noen spørsmål eller kommentarer, så sett det bare gjerne under sendingen, så skal vi prøve å fange opp de som er det vi kan få med underveis. Det du nevnte var jo altså, dette med at man faktisk kommer der uten noe formelt grunnlag, det er ganske alvorlig, altså. Det er, hvis vi leser straffeloven, så er det meget, meget alvorlig. Og hvis vi leser menneskerettene, så er det enda mer alvorlig. Der altså bryter man seg inn i et hus uten lovlig grunnlag, uten å ha gått de veiene man skal gå, bare fordi at noen har sagt noe. Og så, dette Møre og Romsdal politidistrikt, de har aldri opprettet noen sak her i hele tatt. Slik at uten noe som helst grunnlag, så reiser de altså våre 7 personer. Snakk om å ha ressurser. 7 personer reiser for å hente en sovende gutt på 6 måneder, som har det alldeles strålende hjemme hos sin mor. Ja, nei, altså, dette er jo ikke en enestående sak. Dette er jo en sak som vi hører fra andre steder, både på Elverum og andre steder. Folk må jo flykte til utlandet for grunn av sånne, hva skal vi si, ulovlige handlinger av offentlige tjenestemenn. Og det interessante er jo da, altså, hvilken konsekvens får det for dem? Antagelig ingen. Nei da, altså, disse politifolkene på Sømøre, de lovet at de skulle komme opp og klarere sitt grunnlag. De har aldri kommet opp med noe som helst. Altså, nå er saken klaget inn for Sivilombudsmannen. Man har gått til spesialorganet for politisaker med klage. Vi får se om det kommer ut noe der. Normalt så kommer det ingenting ut. Men nå er det i hvert fall påklaget. Og så vurderes det selvfølgelig politianmeldelse av dette. Pussig at politiet skal undersøke seg selv, men sånn ble det å være i Norge. Så da får vi se om noe skjer. Men så er vi altså da kommet frem til at dette barnet er da blitt tatt av disse 5 pluss 2.
Barnet er fraktet av gårde, og barnet blir da sendt av gårde i høy og hast ifra Sunnmøre, der barnet oppholder seg, og til Bergen. Der blir barnet plassert på hemmelig adresse. Og moren får da minimalt med kontakt med dette barnet før det er gått en hel måned. Da blir det ordnet slik at hun får se gutten to ganger i uken. Gutten er robust, han er sterk og glad i mat, han er smilende og blid når han treffer moren igjen, han kjenner henne, og han gir uttrykk for å ha stor glede. Så går jo da dette fremover. Det blir noen saker som kommer opp på i Møre og Romsdal, først i en fylkesnemnd, senere i tingretten i Ålesund den 8. august i år. Da kommer det frem en del interessante opplysninger, fordi at denne kommuneadvokaten på Sunnmøre, som da sitter på flere kommuner, han kan da fortelle at flere av de vitnene som skal inn i denne saken her, de er satt under gransking. Han sier det, og han sier ikke hvem som gransker de, men de er satt under gransking. Dette er altså da barnevernskritikere som da er mistenkt for å være et nettverk. Fordi Dagbladet har i juni skrevet at denne jenten med barnet er hjulpet av et hemmelig nettverk. Ja. Dette hemmelige nettverket, det har da politi og myndighetene begynt å interessere seg på. Og til og med statsråden uttaler seg da med, om dette farlige hemmelige nettverket som eksporterer barn til utlandet. Fantastisk. Så vidt jeg vet, så finnes ikke dette nettverket overhovedet. Det som er klart er at denne kvinnen hadde ringt rundt, sett på Facebook, funnet personer som trodde hun kunne stole på, og så hadde hun tatt kontakt med dem, og så hadde de da stilt opp og vært i møtekommende. Det var hele nettverket. Denne kvinnen skapte dette nettverket, fordi hun hadde bruk for dem. Og det ble altså da tatt opp i Stortinget, statsråden var bekymret, politiet var bekymret, kommuneadvokaten på Sunnmøre hadde da satt i gang en gransking av flere av disse vitnene. Så kommer saken opp i Bergen i slutten av august, fylkesnemnd, og der prøver da barnevernet fortvilet å komme opp med noe som er holdbart. Det har altså da vært drevet en sak helt ifra begynnelsen av mai. Det har ikke foreligget noe som helst lovlig vedtak, men de er stadig bekymret. Og med hjelp av disse bekymringene så skal de da ta saken til fylkesnemnda i Sogn og Fjordane og Hordaland. Det kan jo se ut som at de fleste av oss som har sett hvordan barnevernet holder på opp gjennom årene, har jo sett at de fatter beslutninger på ganske tynne grunnlag. Og når du ser hvordan de nesten demonisk forfølger folk, rett og slett, for det er det de gjør, og Skal politiet inn i et hus, i henhold til straffeloven, så må de ha en dommers godkjenning på at de skal komme inn og ransake. Ikke hvis det er nødrett. Nei. De påberoper seg nødrett. Ja. Altså, de går inn i et hus med 7 personer for å ta en sovende liten gutt, som har det alldeles strålende, og det innrammer de. Men de bruker nødrettsparagrafen. Helt fantastisk. Det er jo det er misbruk, rett og slett, ja, av disse paragrafene. Jeg synes misbruk er et mildt uttrykk her. Jeg tilhenger av betydelig sterkere uttrykk. Men hvis vi da beveger oss videre i denne historien, så får denne historien da en lykkelig slutt. I hvert fall en foreløpig slutt. Fordi at fylkesnemnda fatter et enstemmig vedtak om at gutten skal få reise hjem igjen. Han skal få reise hjem igjen til Sunnmøre, han skal få reise hjem igjen til sin mor, og han skal få reise hjem igjen til barnesykepleieren som hadde åpnet sitt hus for dem. Og derfor politiet med 5+2 personer hadde kommet og ranet dette barnet i midten av juni. Så slik sett så gikk dette bra. Men selvfølgelig så var jo ikke barnevernet i Bergen fornøyd, sånn at dagen etter at fylkesnemnda hadde fattet et enstemmig vedtak om tilbakeføring, så kom de med en ny bekymringsmelding. De er fortsatt bekymret i, selv om fylkesnemnden har sagt at det kan de gi blanke fanen i å være, fordi det finnes ikke noe grunnlag for. Ja. Det er jo der man ser problemene egentlig, altså hvor premissene for de konklusjonene de kommer med, de holder jo åpenbart ikke vann. Og du ser når da fylkesnemnden har, som de selv tillegger faglighet, sier at nei, barnet skal hjem igjen,
Og så overprøver de fylkesnemnda, og man har jo sett saker Nei, hvor... Nei, de gjør ikke det. De anker ikke vedtaket. De godtar vedtaket, men dagen etterpå så blir de faen med bekymret på nytt. Ja, men da bryr du seg ikke om Nei. Hva de sier, og det Nei. Samme ser jo om dette hadde vært tingrett også. Ja. De hadde jo ikke brytt seg og bare gått på, og det er klart. Det er ikke holdbart, altså. Nei, det finnes det ikke. Nei. Nå kommer jeg da videre til neste kapittel i denne fasen. Mm. Og det kapitlet, det starter da i og for seg med Bonarius-saken, delvis da med denne andre saken på Sunnmøre. Nå har da altså kommuneadvokaten på Sunnmøre, som har satt i gang gransking mot dette hemmelige nettverket som ikke eksisterer, han er bekymret for kritikerne. Og de er da tydeligvis både i politiet og blant kommuneadvokatene, er man nå blitt bekymret over det gjennomslaget som barnevernskritikerne i Norge har fått internasjonalt. Og det skjønner jeg i og for seg. Det er ikke noe tvil om at det er kommet et ganske solidt gjennombrudd. Jeg er en av dem. Vi blir da kontaktet av medier i utlandet, vi blir kontaktet av jurister i utlandet, vi blir bedt om å komme opp med dokumentasjon, og gudbevare, det skal vi da med største fornøyelse gjøre. Dette vil vi da ta til Strasbourg. Nå er den 9. saken, og Rykte sa meg i dag tidlig at den 10. saken er på vei inn. Alt dette skal nå opp og granskes av menneskerettsdomstolen. Og det er første gang i menneskerettsdomstolens historie at man har åpnet en så brei gransking av et saksfelt hos et av Europas land. Norge er temaet. Nå er det gått så langt at regjeringsadvokaten har gått ut og sagt det at det, kanskje må vi ta på alvor at Norge har gjort noe galt. Det er ikke dumt det etter det regjeringsadvokaten greide å lide av seg i den første saken i slutten av april. Så det er sånn. Men da har politiet og kommuneadvokatene funnet ut i at nå skal de begynne å ta for seg disse barnevernskritikerne. De som har skrevet på Facebook eller andre steder på nett, de får en bot tilsendt. Det skjer om at de har ytret seg i strid med grunnlovsparagraf 100. Vær så god, betal 10 000 kroner, det betaler du ikke, så får du 2 000 ekstra. Det er svaret. Så plutselig så er det da en 80 år gammel mann inne i Sogn som har skrevet en blogg, det har han gjort i mange år. Han har vært kritisk til barnevernet, han har vært kritisk til domstolene. Plutselig, i september, så får han innkalling til avhør. Han skal avhøres om ytringene sine. Helt utrolig. Så får vi kontakt med en kar fra Hallingdal, og Jagu kan han fortelle det at han har sendt en e-post til rådmannen i Naustdal i forbindelse med Bonarius-saken. Og nå har han fått beskjed om at han er innkalt til avhør, han og politiet vil avhøre han ytringene hans. Det er ikke det eneste. Vi har en advokat som har profilert seg på barnevernssaker, det vil si det med det som er spørsmålet, om han er jurist eller advokat. I hvert fall så har han også fått bot for å ha hjulpet folk. Han har vunnet en sak mot Norge i menneskerettsdomstolen. Og sånt er ikke populært i Norge, så da er det greit å angripe folk. Vi ser at de har begynt med det samme. Det er også andre jurister som nå blir beskyldt for å ha kalt seg advokater. De har aldri gjort det, men de er beskyldt for å gjøre det. Ja. Og igjen så er det da folk som får problemer på arbeidsplassen sin. Denne barnesykepleieren som da åpnet hjemmet sitt for mor og barn, på hennes arbeidsplass, så henvendte da kommuneadvokaten seg og sa de at hun var under politietterforskning. Mm. Det må også være en hemmelig etterforskning, fordi det har aldri lykkes hverken henne eller noen andre å finne ut at det er reist noen sak. Men der går altså kommuneadvokaten, som er livredd for taushetsplikt. Ja. Han går og påstår at da et vitne i saken er under politigransking og er da blitt reist sak mot. Mm. Det er løgn. Og hvis det hadde vært sant, så har det vært brutt på taushetsplikt. Jeg har tilsvarende også fått klage på meg fra Bergen kommune, fordi at jeg da har ytret meg. Dette liker de ikke. Dette er grovt. Dette er brudd på de grunnleggende menneskerettighetene. Jeg og alle andre har lov til å fremføre kritikk. Vi har lov til å påpeke at det gale ting skjer. Og det som har skjedd, er altså at vi har fått massiv støtte fra utlandet. Vi har fått kontakt med menneskerettsjurister i Europa som sier at de er rystet over det som foregår i Norge, og vi er bedt om å samarbeide med dem.
Og det kommer vi til å gjøre. Det var så langt vi hadde noen saker. Da tar vi 2-3 minutter pause, og så er vi tilbake igjen, hvor vi fortsetter diskusjonen på de samme temaene. No way we gonna walk away, no way, no way, no way we gonna walk away, no way we gonna walk away, no way we gonna walk away, no way, no way. Let the children sing their songs in their weakness, in their meekness, powerlessness, they are strong. Let the children sing their song. In their weakness, in their meekness and powerlessness, they are strong. Ja, da er vi tilbake igjen. Vi har akkurat gått gjennom en... Yngve gikk akkurat gjennom en sak hvor flere lovbrudd, rett og slett, fra myndighetene ble poengtert. Og det første temaet vi har gående i dag, det er jo da myndighetenes angrep på kritikere av barnevernet. Og vi fikk nå presentert en sak her, og måten politiet møter opp. På som mannsterke, 7 mann fra politiet møter også opp ved et hjem hvor det ligger et lite barn og sover, og hvor mor tilfeldigvis godt planlagt fra politiet antagelig, de kommer når hun er en tur til frisøren. På den måten så unngår de antagelig å måtte svare for seg når en mor begynner å forsvare barnet sitt. Og det er klart, straffeloven er jo ganske klar på at skal de ha husransakelse, så må de ha en dommers underskrift hvis det ikke er nødrett. Og jeg stiller meg vel tvilende til at et barn som ligger og sover trygt og godt hos personer som har utdannelse som sykepleiere, er utsatt for, eller har behov for nødrett. Og spørsmålet er jo, hva gjør man da med den type, hva skal jeg si, offentlig overgrep? Har du noen tanker? Ja, jeg tenker først og fremst det at vi offentliggjør de tingene som foregår. For kampen mot barnevern har foregått i mange år. Ja. Det som er nytt nå i forhold til før, er at nå dokumenterer vi, og vi legger ut på Facebook, og offentliggjør disse offentlige overgrepene fortløpende. Det kan skje i samme tid. Og det er egentlig noe helt nytt i forhold til kampen mot barnevernet. For det sterkeste våpenet til barnevernet, det er taushet, og det er trusler, og det er hemmelige avholdelser. Det er det vi holder på å knekke. Og det er også dette studio en bevis på. For mediene, de vil ikke ta tak i barnevernssaker. Og nå har vi fått opprettet et eget studio hvor vi nettopp tar tak i barnevernssaker og fremlegger saker. For Yngve, du nevnte jo både Alf inne i Sogn og Oddvar i Nord-Østerdalen. I Hallingdal, ja. Ja. Og Rune i Bergen. Rune i Bergen, det er jo meg. Jeg har jo, de som ikke vet det, så har jeg blitt bøtelagt for å gjengi et bilde som barnevernssjefen i Naustdal selv la ut. For det var krenkende. I det øyeblikket jeg la det ut, så var det krenkende. Men når det ligger på hennes profil, så var det ikke krenkende.
Og det er klart, en viss beryktet advokat som flere kjenner navnet på, som jobber for flere kommuner, har nok en finger med i spillet. Og jeg var jo så på denne advokaten, Vegsund heter han. Han var på litteraturhuset her borte i Bergen, og ble intervjuet angående den problematikken rundt barnevernssaker, og det som skjer der. Og det var ikke en måte på, skulle man dømme utifra hva han sa da, så kan man lure på hvorfor det er nødvendig å kritisere, men så er det dette at hva disse påstår og hva loven sier, det er rimelig vilt og langt vekk fra hva de faktisk gjør. Og det er jo der problematikken oppstår. Og når de da begynner å trakassere folk som benytter sin ytringsfrihet, da har de møtt feil folk. Og særlig de nå går etter, er ikke folk som lar seg skremme av disse truslene de kommer med, om både bøter og andre ting. Så det skal bli en interessant tid å følge. Det blir stadig flere som kritiserer dette systemet. De må skrive ut stadig flere bøter, og enda så har de ikke turt å møte noen av disse i retten. Slik at så langt så er dette skremselspropaganda. Og igjen, da har de møtt feil folk. Så det er jo et problem av dette at de bruker trusler og skremsler til å tie folk som opplyser om offentlig lovbrudd. Ja, da, men det er klart at jeg har ikke noe problem med å skjønne at vi er ubehagelige. Fordi at dette er et ganske lukrativ bransje, der det er svære beløp i omløp. Det snakkes om 20 milliarder i året som er i omløp i barnevernet. Og en del av disse, vi har hatt en rapport i høst om glassjenter, en rapport fra tre fylkesmenn skrevet av fylkeslegen i Holland. Glassjenter har da gitt utbetalinger på 28 000 kroner i døgnet til den institusjonen som skulle ta vare på henne. Og måten de tok vare på henne på er altså slik at det ikke på noen som helst måte kan aksepteres. Vi har en allerede strålende stortingsrepresentant fra Hordaland som heter Kjersti Toppe, og da saken var oppe i Stortinget, hun hadde tatt opp og stilt spørsmål om det, så sier hun det at dette er ikke systemsvikt, dette er svik satt i systemet. Og det synes jeg er veldig bra sagt, og det forteller veldig mye. Så her har vi altså da en rekke tilfeller hvor vi er nødt til å komme med knallhard kritikk. Dette er ikke nytt. Vi hadde Dregebø-utvalget som la frem sin innstilling i 2002, som var slik at statsråden da, Laila Dårbøy, sa at hun gråt når hun leste hvor forferdelig dette hadde vært. Men like galt er det i dag, og noen er nødt til å si dette, og vi har da tatt ubehaget med å si det, og da skal vi altså forsøkes påsatt munnkurv. Det er grovt, det er en krenkelse av våre grunnleggende rettigheter, og vi vil selvfølgelig bringe dette videre til BBC, og til Arte, og til domstolen i Strasbourg. Så lykke til! Jeg kan jo nevne en av seerne våre her, han er jo også kjent, han var jo også med i demonstrasjonen i Oslo nå her i sist helg, Ken Joar. Han har jo også sendt inn saken sin til EMD, og han skriver her at «Og fordi jeg skrev at jeg aldri ville gi meg, så mente man at vi ikke skulle ha sjansen til å ha rettslige prøvinger». Altså der ser man, altså hvis du ytrer deg, hvis du kjemper for barna dine, vanlig ytringsfrihet, så kommer trusselen opp, ok, da skal du i hvert fall ikke få inn barna dine. Ja da, og det har vi sett i flere saker også, Eva Mikalowska, hvor da kritikken mot henne i en vanvittig sak som da har fått den tjekkiske presidenten gå amok og sammenligne norske myndigheter med det som foregikk under krigen. Da var altså begrunnelsen mot henne at hun hadde trukket inn mediene. Det var blitt kritikk mot norske myndigheter. Derfor skulle hun i hvert fall ikke få barnet sitt igjen. Dette er hårresende. Altså dette er jo, hva skal vi si, altså her utsetter man familier og barn for represalier, fordi foreldrene
ytre bruker sin menneskerettighet til å kritisere et system som åpenbart i alvorlige problemer. Og jeg jo litt inne i sånn psykologisk tenkning, og jeg tenker litt på hva gjør dette med barn når de bor hos noen hvor de ikke får uttrykke språket sitt, for det første. Vi har saker som ligger i EMD nå, hvor en muslimsk mor ble fratatt sin datter og plassert i et kristent fosterhjem, hvor de da truer med adopsjon fordi hun kritiserer dem. Og den saken ligger i EMD, det en av sakene som ligger. Denne trussel, altså, det har jo ingenting med fag å gjøre. Det har med at disse menneskene, disse offentlige ansatte, som man forventer har fagkunnskap, skal tåle kritikk, og som jeg refererte i går fra EMD-boken til Bertelsen fra EMD, så er terskelen for kritikk, at den skal være, altså få straffeforfølgelses, altså få straff for å kritisere noe, den er svært høy, den kan kritisere dem veldig hardt, før en offentlig ansatt i det hele tatt kan hevde at de er trakassert på noen måte. Ikke at å bruke slike, hva skal jeg si, primitive forsvarsmekanismer, jeg blir såret, derfor så skal ikke du få se barnet ditt mer. Altså det er hårreisende, rett og slett. Ja, og så det fantastiske er jo det at man da påstår at man gjør dette av hensyn til barnets beste. Ja. Men det er jo så åpenbart at det er barnevernets beste man er opptatt av. Bare det, pluss psykologene, pluss juristene. Hva tenker du? Jo, det var akkurat det som var poenget mitt, og at de driver med trusler, og det som gjør det så spesielt er at de holder barna som gissel i saken. Det er konsekvensen ved bruddet er kanskje bøter for noen, det er bare penger, men de kritiserer og truer med mindre samvær i saker. Det er spesielt. Ja. Da, det som gjør at det går langt over en terskel, det blir ekstremt. For samværet til barna, det trenger ikke de å røre. Nei, altså jeg lurer på hvor de sakkyndige er hen i dette bildet her, fordi at her sitter altså en offentlig ansatt, en 23-åring som har gått 3 år på en eller annen skole som de ikke har lært det de skulle ha lært, fatter beslutningen om at du, lille gutten din, skal ikke få se moren og faren din fordi de kritiserer meg. Det er vanvittig, altså. Ja da, og det, du sa det at vi hadde problemer med å skjønne grunnen, men da skal du kikke litt etter i lønningsposen til disse psykologene. Se hvem det er som betaler de penger, og hva så mye penger, for at de skal være enige med kommunen. Det er også man i strid med alle prinsipper om rettssikkerhet. Ja. Altså, det er jo... Det som er merkelig er at disse sakkyndige ikke kommer på banen. De er jo veldig på banen når man kritiserer barnevernet og påstår at ja, men vi hører barn igjen siden av saken. Ja, men jeg vet noe annet. Men når et barn da mister kontakten, altså EMD er klar på at fosterplassering er midlertidig. Ja. Barn skal tilbakeføres så snart forholdene ligger til rette for det. Og det finnes ikke noe ett års regel for hver gang du skal ha mulighet til å ta opp en sak. Så snart forholdene ligger til rette for det, så skal saken tas opp på nytt. EMD har uttrykt det klinkende klart i flere dommer. Og når man da altså ser at 23-åringer, hverken gift eller har barn, gått et par år på skolen, bestemmer at et barn ikke skal få se sine foreldre fordi foreldrene kritiserer deres udugelighet. Altså, jeg har bare ikke ord. Jeg regner med at de fleste der ute heller ikke har så mye ord, for det er rett og slett galskap. Det er, jeg vil kalle det overgrep, direkte maktovergrep, både mot foreldrene, barna ikke minst. Og dette skal ikke få fortsette. Så det er derfor vi er her i dag, for å få fram disse tingene, sånn at dere alle kan... Det er noe riktig bruk om som terror, og, ja. Og på den måten vi behandler
Det var tortur. Ja. Den måten de behandler disse foreldre og barna på. Ja. Og vi ser jo disse her, kjenner psykologene i Røvdalen og disse her, det er jo veldig frem på med en gang det er snakk om traumatisering. Men hva med traumatisering av dette barnet? Foreldrene? Altså, de har jo med seg disse minnene. Bonarium-familien måtte jo rømme til Romania. Og de informasjonene jeg har derfor er jo at dette er barn som nå har fått plantet utrygghet i seg. De er redde for at noen skal plukke dem på veien. Ja. Og det vil de bære med seg lenge, fordi at den type, det verste du kan gjøre med et barn er å fjerne fra foreldrene. Og jo mindre barn, jo verre er traume. Og Bonario-familien hadde jo spredning i ganske mange aldersgrupper. Og det er klart, når de eldste, var vel oppe i tenårene, den eldste av de, begynner å altså, begrave frykten dypt inn i hjernebarken, så kan du ikke si til de at ja, nå er vi i Romania, nå er de trygge. For de vet ikke om Norge igjen, slik Norge har gjort tidligere, sender sine spesialstyrker for å kidnappe barna tilbake. Slik vi så Marinejeger Bolle gjorde i Marokko, var nede og hentet et barn i en barnefordelingssak. Og det er klart, det traumet, den usikkerheten, den angsten som norske ansatte i barnevernet har plantet i disse barna, den skal ikke forslippe unna av. Nei, altså, nå har vi heldigvis da fått uttalelser fra statsråden selv. Ja. I Dagbladet 17. oktober. Horne vil endre barnevernets praksis. Jeg ønsker at barna skal få komme tilbake til foreldrene sine. Barneministeren utelukker ikke at norsk praksis bryter med menneskerettigheter. Det er for så vidt nye signaler. Det betyr at hun har tatt inn over seg det som er budskapet i disse ni sakene som nå er fremme, pluss alle de dommene som kom fra tidligere. Norge kritiseres nord og ned for en praksis som er i strid med den europeiske menneskerettskonvensjonen, som er i strid med barnekonvensjonen. Og hvis nå bare statsråden hadde hatt litt makt, noe hun for øvrig ikke har, så kunne hun ha endret praksis. Men barnevernet har så stor makt at de kommanderer politiet. Ja. Det har vi sett. Det har vi sett i den saken som jeg refererte tidligere. Ja. Det er barnevernets ønsker som styrer, ikke norsk lov, ikke menneskerettsloven. Det er barnevernets ønsker. Vi behøver ikke ha et lovlig akuttvedtak. Politiet setter i gang i tre politidistrikter, så går de amok på dette. Og statsråden sier, utelukker ikke at norsk praksis bryter med menneskerettighetene. Det er veldig forsiktig sagt. Hun har sagt det mye sterkere. Hun har sagt det ja, at EMD har slått fast at norsk praksis bryter med menneskerettighetene. Ufattelig mange ganger. Norge dømt 31 ganger. Vi har altså nå fått 9 nye saker. Det er ingen stor spenning knyttet til at vi nå kommer til å passere 40 dommer da Norge dømmes. Norge er i ferd med å bli en av verstingene i Europa på menneskerettsbrudd. Disse to temaene vi har i dag, myndighetenes angrep på kritikere og barnevernets sabotering av fosterbarns kontakt med foreldre, de har jo nå glidt litt over i hverandre, for vi ser jo at disse tingene henger sammen. Kritikken, eller angrepet myndighetene nå gjør mot barnevernskritikere, er jo åpenbart for å prøve å dempe kritikken av de handlingene, nettopp ved å sabotere samvær. Og som det bildet vi hadde bak oss her, hvor en far ligger altså på gulvet og har samvær med sin sønn, mens det sitter en politimann 2 meter unna, og siden av han en ansatt fra barnevernet. Så er det klart, hva slags samvær får han? Ikke kan de snakke med hverandre hva de vil, fordi da mister han samvær, trues han med enda mindre samvær. Og det blir hele, altså det er en veldig kunstig setting. Tenk med deg selv der hjemme på stua, hvis du skulle lekt med gutten din 4 ganger i året, og hver gang så satt en politimann ved siden av deg, og så sitter en fra barnevernet som nøye prøver å finne et eller annet skitt med det du gjør. Altså, det er så kunstig og jo, og så en ting til.
En ting til. Når dette barnet og foreldrene fra et land utenfor Europa, så nektes de å bruke morsmål i samværene. Altså, myndighetene i Norge nekter folk å snakke sitt eget morsmål. Dette er også et brudd på menneskerettighetene, åpenbart. Og det er da for at de skal ha full kontroll. De er redd for at barnet og foreldrene får utveksle informasjon som de ikke har kontroll på. Ja, det er jo den eneste grunn til at de nekter, altså, men de kunne ha med seg en tolk. Men altså, bare det å tenke tanken på at et barn som skal tilbakeføres, kompliserer. Ikke i Norge. I Norge så har man da fullstendig sett bort fra det. Når man i Norge har fattet et vedtak som går på et lite barn, så er det vedtaket gjort ikke bare til barnet er 18, men egentlig til barnet er 23 år gammel. De har svoret på at det barnet aldri skal få komme tilbake igjen. Hvis det barnet har fått god kontakt med familie, med foreldre og besteforeldre, så forsøker man å redusere denne kontakten. Man skal ødelegge dette. Og det viser seg da mange, mange ganger, det finnes ikke noe saklig grunner for dette i hele tatt. Dette er noe man har satt i gang, og når man har satt det i gang, så må man for enhver pris beskytte barnevernet og de ansatte mot at dette blir avslørt. Ja. Og vår jobb, det er å avsløre det. Ja, helt klart. Og det er ikke bare vår jobb, men alle dere der ute, det er tusenvis av mennesker der ute, alle sammen må begynne å konfrontere ansatte i barnevernet, for det er de som har ansvaret, selv om det er Marit Trommel som sitter på toppen, så er det å gå etter alle disse ansatte som faktisk bryter loven. Man må begynne å kjenne loven bedre, slik at man kan si klart ifra at dette er ikke lov. Kjenner man retten sin, så er det litt verre for disse ansatte i barnevernet å komme luskende. Og viktig er det også at man ikke står alene, men at man knytter bånd til andre som jobber med samme problematikk, slik at man føler at man har med seg flere. Og det er jo litt av meningen med disse sendingene, at vi skal prøve å informere, få opplysninger ut, ta opp temaer som dere der ute kan bruke. Så litt tilbake til dette med barnevernets sabotering og kontakt. Vi så jo på det bildet som vi kan se bak her, hvordan de gjør det der. Men har dere opplevd eller hørt hvordan de truer med mindre samvær, for eksempel, hvis man snakker ufordelaktig? Det som jeg tenker på, at å treffe sitt barn fire ganger i år er ikke samvær. Det er kontroll. Ja. Det er ingenting med samvær å gjøre. Og derfor mener jeg at norske myndigheter, varetektsfengsler, barn, jeg kan sammenligne i hvert fall med det, de plasseres i fosterhjem eller fosterinstitusjon under åpen soning med brev og besøkskontroll. Jeg har ingenting med samvær å gjøre. Jeg har hatt samvær med mine barn annenhver helg, og jeg synes det er lite. Men jeg kan jo treffe dem og ringe til dem hvor tid som helst. Det er ikke noen restriksjoner på det. Men dette som barnevernet driver med, det er innenfor tortur og terrorområdet, og det må vi også få røskes opp i. Altså det at barna fratas telefonen sin hos fosterforeldre, så de ikke skal få ringe til sin mor eller far, eller søsken, eller øvrig familie, altså det har i hvert fall ingenting med barnets beste å gjøre. Jeg kan forstå det hvis man har en forelder som er alvorlig psykisk syk, forstyrret, alvorlig narkotikaproblematikk, overgrepsproblematikk, alvorlig, men de aller fleste, og jeg vil tippe altså utifra min kunnskap, at det er i hvert fall 90% av de som har mistet barna, det handler om såkalt dårlig omsorgsevne, og der putter de altså tykke brødskiver og hull i strømpa og ikke gjort lekser og hele den pakka der, og det har ingenting med barnevernet å gjøre, altså det er... Altså, det er ingen foreldre som er 100%, og heldigvis, fordi at hvis barn ikke opplever en viss form for stress, så
så klarer de heller ikke å utvikle nervesystem som håndterer stress når de blir voksne. Det har man sett, jeg har jo sett det på studier på narsissistisk problematikk. Barn som blir behandlet som prinsesser eller prinser, de er ikke vant til å møte motgang. Slår de seg, så er det i stedet for å si, ja, det går over. Man lærer rett og slett ikke at livet ikke er så farlig. Noen ganger blør man, og så fikser man det. Mens hvis det skal håndteres på en sånn, stakkars deg, du har laget deg porselen, da utvikler disse barna en atferd som, vel, vi så det jo hos Breivik, han endte jo opp, som vi alle vet. Og det er worst case scenario, men vi har mange trinn, slik at barn må, vi må slå oss. Jeg husker da jeg var liten, jeg datt og slo meg, vi blødde litt, kutt i panna, kutt i fingeren, vi drev og spikket kniver og de skar i fingeren. Dette har ingenting med dårlig omsorg, dette er å lære livet rett og slett. Og det er jo der man har ansatt i barnevernet har bommet litt, fordi at en klasse på baken, i oppdraget høye med, det handler jo ikke hverken om vold eller traumatisering eller noen ting. Og når det skal være verre enn å gjøre det verste du kan gjøre mot et barn, nemlig fjerne fra sine foreldre, da har en del i barnevernet litt å lære, altså. Ja, hvis vi da ser på Glassjenta-rapporten der, ja. Det som er beskrevet der er slik at Norge sannsynligvis vil kunne dømes i ICC i Haag for forbrytelser mot menneskeheten. Det er beskrivelse av ren tortur. Og det har man da gjort mens man altså da tar 5 barn fordi man angivelig skal ha fått et klaps, en av de. Så er da den volden som utføres av personer i offentlig tjeneste så grotesk at det ikke står i noe som helst rimelig forhold. Og dette må vi få frem, dette må vi fortelle Europa, dette må vi gå ut og fortelle. Og det som da er det nye og det skremmende for myndighetene, det er at det finnes sosiale medier. At det finnes muligheter for å kommunisere. Jeg er imponert. Når det kommer en opplysning fra Norge i en eller annen barnevernssak, så er det kjent i Australia og i London og i New York før jeg har fått nyheten her i Bergen. Slik at det er et nettverk som fungerer ute, det er helt riktig. Og dette informasjonsnettverket, det vil sørge for at norske myndigheter vil være nødt til å begynne å følge internasjonalt. Heldigvis. Jeg tror også at sosiale medier har den effekten at vi får ut nyhetene, men det får også den effekten at vi kan samle de som har samme erfaring. Og for det som vanlig man gjør, det er at de isolerer folk, og at man føler seg helt alene og helt fortapt. Men nå danner disse sosiale mediene et nettverk hvor man kan dele erfaringer og tips med hverandre. Og det er det som gjør oss farlige. Og det er derfor vi skal skremmes og bøtelegges og innkalles til avhør. Og at vi skal husransake hos oss, alle sammen, for å skremme oss til taushet. Ja. Det hadde jo vært interessant da, hvis de plutselig banket på døren på studio her, og så avbrøt sendingen, da hadde de lagt gullegget skikkelig. Men det tipper jeg de som jobber i barnevernet som følger sendingen her, for det vet jeg at dere gjør. Prøv det, vær så snill, please. Hadde vært gullegg, da hadde det vært ferdig for lengst. Jeg tror det vi kan oppfordre folk til å filme her, og til å ta skjulte opptak. Og gjerne sende inn her, for vi kan legge ut ting i kanalen her, så det er viktig å få avslørt disse metodene som blir brukt. Og husk på at hvis du er med i samtalen selv, så er det tillatt å ta opp uten å informere at det blir tatt opp. Det er viktig for mange, så mange som spør om sånne ting, og da er det fullt tillatt. Og når de da nekter å filme, da må man kunne kreve hva er grunnlaget for nektelsen. Og da spørs det om de har så mye grunnlag for å nekte. De liker det ikke. De liker det ikke, men det er ikke brudd på lov. Det forstyrrer de. Ja, men de sier jo det at de nekter ikke å filme, men de sier at de avbryter, de vil ikke ha møter. Og de omgår det. Og derfor sier jeg, du tar og filmer de, og så sier du at du tar av, ok, jeg tar av filmen, så legger du fra deg mobilen og slår den opp,
Og så har du lytteutstyr inne på lommen eller hvor som helst allikevel. Og det har du lov til. Noen andre punkter vi skulle... Vi har jo vært litt inne på disse flere som da har vært utsatt for represalier, og de fleste kjenner jo Marius, og hva Bergen Tingrett blant annet har prøvd å gjøre mot han som, for å rett og slett stille hans kritikk, og det er jo åpenbart at det så jo han også i dykkersaken, hvordan de trikset med vittner. De påstod jo dykkelegen her ute på Håkonsvern var død for at han ikke skulle komme av vittne i saken, men han var jo faktisk ikke død, han døde nå nylig. Og den type problematikk, det er jo det samme vi ser mot kritikere av barnevernet, at de prøver med kritikk, de truer med å gå til arbeidsgiver, de prøver å legge vanskeligheter for ditt arbeide, altså på alle mulige felt, og de bruker... Det som er interessant er jo også å se hvem de bruker, for det er jo ofte advokater. Vi har jo han, en viss professor borte på universitetet her, som er hyppig ute i Twitter og andre steder, latterliggjør mennesker, prøver på å karaktere drap. Sånn at de prøver på alle mulige måter å stilne kritikken. Det som jeg undrer litt på er så lenge de da hevder at det er de som sitter på fagekspertisen, at de er fagfolkene, hvorfor kan de ikke begynne å ta opp sakens problematikk? De unngår den, de prøver heller å ta karakterdrap på personen. Vi så jo hvordan de TV2 behandlet rettssikkerhetsgruppen, hvor de da lurte to stykker til å fortelle om sin sak, og så klippet i dette til å bli ren latterliggjøring og trakassering av folk. Slik at det i seg selv viser jo at de har ikke noe saklig å komme med. De kan ikke rette opp det de gjør galt, de går heller etter personene. Nei, men jeg oppfatter det på en litt annen måte, og det er klart at når TV2 lar seg bruke, eller en journalist i TV2 lar seg bruke, så er det jo da noen som da har gitt vedkommende et oppdrag. Ja. Og det oppdraget er altså å stilne kritikken. Mm. Og det ser vi da at her er politiet inne i bildet, her er barnevernet inne i bildet, her er kommuneadvokatene inne i bildet. Mm. Og dette er alvorlig og grovt, og dette har jeg informert internasjonale journalister om. Og de oppfatter at dette er hårreisende i en stat som påberoper seg å være rettsstat. Hva tenker du, Per? Jeg tenker at når vi snakker om Marius, så tenker jeg at han kommer til å engasjere utlandske krefter nå, mot norske myndigheter. Og jeg tenker det at norske myndigheter er mest sårbare for press utenfra. Men det betyr ikke at vi kan sitte i ro her hjemme. Tvert imot så må vi opprettholde trykket og øke trykket mot norske myndigheter her hjemme. Både for å presse dem, men også for å vise utlandske personer fra utlandet at vi er engasjert i sakens forhold i vårt eget land. Ja, vi har vel egentlig fått diskutert litt av problemene rundt de to punktene vi hadde i dag om myndighetenes angrep på kritikere. Vi har også sett de bruker trusler. De kommer med husransakelser uten at de har juridisk belegg for det. Vi har sett bøtelegging. Merkelig nok så har ingen av disse ført at disse sakene har kommet inn i retten, fordi at når, se mitt eget eksempel, hvor de da ga meg mot på 10 000 kroner, og da ba jeg om å få kopi av påstandene deres, hvor det kom fra. Og jeg sa at jeg skulle da føre en del vittner, blant annet barnevernssjefen og rådmann i Naustdal ville bli ført som vittner. Og jeg ville da påberope meg en rekke andre vittner også. Og jeg regnet da med at
de tilbakemeldingene har fått, så vil det bli ganske folksomt i den tingretten. Men etter at jeg sendte inn dette, var vel i august, så har jeg ikke hørt en lyd. Så politiadvokat, hvor blir saken av? Var det bare en trussel, eller skal du få den i retten? Har vi oppsummert det meste på disse temaene i dag? Ja. Da tror jeg vi takker for oss her i dag, og håper dere der hjemme har fått noen punkter som dere kan bruke. Har dere noen ideer, temaer, send inn til oss, så lager vi en ny sending. Har du lyst til å komme hit til studio, så har vi plass til masse mennesker her, som dere ser. Slik at vi kan legge fram enkeltsaker, ta det litt nøkternt, få fram hovedpunktene, hva dere selv har opplevd. Vi kan ha prinsipielle problemstillinger, og vi tar opp det som dere der ute har behov for. For det er dere tusen av foreldre og barn, og ja, barn. Hvis du er barn og er i fosterhjem, eller er i en institusjon, send inn dine beskrivelser. Jeg har fått en rekke beskrivelser fra barn i ungdom i institusjoner. De skal vi begynne å bruke her, for det de forteller oss, det er at de trakasseres, rett og slett. De trakasseres, de utsettes for vold, overgrep, trusler, akkurat samme metode som barnevernskritikere gjør. Så alle sammen, barn, familier, foreldre der ute som vil det beste for barn, send inn en liten notis, en liten melding om forskjellige temaer du er opptatt av, så tar vi det opp. Kan det komme en liten kommentar fra Per? Det var en liten oppfordring, for nå er det stadig flere som har begynt å lage til sånne såkalte kafégrupper. Og det er veldig bra at folk samles og tar opp tema og diskuterer tema lokalt. Og det er også bra at folk tar lokale initiativer, som denne kvinnen oppe i Nord-Norge som sto utenfor butikken med en bakplate. Ja. Det betyr så mye mer enn selve demonstrasjonen. Dette blir lagt ut på sosiale medier og får stor oppmerksomhet. Ja. Og det kreves bare én person. Ja. Yngve, hva tror du utlandet gjør etter hvert? Nei, altså utlandet har jo vært relativt klar og tydelig. Og det er klart at vi har greid å hisse på oss India, hisse på oss Russland, Tjekkia, Polen, Tyrkia, vi har hisset på oss Island og Sverige etter hvert, vi har hisset på oss USA. Nei, vi er i ferd med å bli en versting. Da oppsummerte han de siste ordene. Da ses vi igjen om ikke så lenge. Takk for det.